Jeg har jo selvfølgelig en preferanse for, mange år har hatt en preferanse for kunst som tar, som velger å stå i sterke og dramatiske følelser. Og tar sjanser, gjerne litterære verker som tar risken på å bli helt formløs i møte med altfor stor affekt og altfor store perspektiver. Jeg liker å se at det går galt. Jeg liker at det overambisiøse møter det overmodige og kollapser med full, for full musikk. Jeg heter Gunnar Værnes. Jeg fyller 50 i overmorgen omtrent, og så har jeg vært poet siden, utgitt poet siden 99, skrevet aktivt siden tidlig 90-tall. Skulle bli kunstner, vart det ikke, vart det lel. På min egen måte gjennom bøker og diktning, og så vart det ikke nok det heller, så det vart scenekunst og musikk på meg også. Så jeg er også en del av duoen Brød og Æsle. Og så er jeg oversetter og redaktør, så jeg gjør en del sånn strukturarbeid i det litterære også. Så jeg er også underviser i skapende skriving, sånn at jeg er med på å hjelpe andre forfattere til å høre seg selv. Scenekunsten har jo rommet og kommunikasjon med publikum som selve greia. Og tekst er jo litt sånn at det foregår i en rom, du skaper tekster i en rom, og det er ofte sjelden man skaper tekst på direkten som tåler granskning. Så er for meg scene og musikk, der kommer improvisasjon inn i bildet, og gjør ting på sparket. Så for meg har det fungert. Det har sosialisert skrivinga mi, da. Og innført et sterkt element av tidsfølelse. Jeg lærte meg å lese ved hjelp av tegneserier. Så for meg har tegning og tekst veldig nært. Det ligger nært for meg. Den har jo så fantastiske syntaktiske muligheter, den tegneseriesiden. For du kan være i ulike tider samtidig. Du kan skape samtidighet på en måte som den grammatikalske konstruksjonen ikke kan. Så du har rett og slett det visuelle paletten som vi bruker i en sånn audiovisuell fest av en kultur da, som vi er i, er jo veldig sånn flerspatial og flertemporal. Mens litteraturen er ofte, på grunn av språkstrukturen og hvordan grammatikalske virkemidler vi har til rådighet, så er den mer lineær i den måten den forteller på. Og i den distraksjonen som ligger i det å få disparate uttrykk bomba på deg samtidig, at den også har noe fint ved seg da. Den opphever litt kontrollen, og du må, til slutt så må du slutte å velge hvilken del av oppmerksomheten du skulle bruke. Og du vet til slutt ikke hva det ordet eller bildet som ga meg opplevelsen. Og da tenk, den erindringen, det bildet du har da, er flerdimensjonelt. Og jeg tror at det berører oss på en litt annen måte. Tell fotene dine før du begynner å gå. 1, 2, mange. Tell grensene du passerer. 1, 2, mange. Og bekymringene. 1, 2, kjempemange. Å synge og spise er det eneste som går av seg selv. Landene ser fin ut på TV. Bra land kommer bort når folkene kommer bort. Se på hva som vekst på åkrene, så vet du hvor mange som står og venter på deg. 1, 2, mange. Før trodde jeg at folk blir til det de spiser, men det er omvendt. Det er det vi spiser som blir til folk. Ta med deg skiltene langs veien, så får du gå i fred.
«Noe måtte jeg ha å spise på veien hit», sa Elvis. «Du må putte noe inn for å få noe ut», sa Elvis. «Det koster å synge», sa Elvis. «Stakkars Elvis», sang småfuglene. «Stakkars Elvis». «Du sang og sang, men det ble tyngre og tyngre», kvitret småfuglene. «Det skal bli lettere og lettere. Det var ikke din skyld.» «Jeg vet det», sa Elvis. «Men det er sånn det føles.» «Bra folk spiser brød», sa høna til egget. «Dårlige folk spiser folk», sa grisen til pølsa, og grein en skvett. «Buksa blir ikke finere av å være den eneste du har», sa pølsa til speilet. «Klær skaper folk», sa ræva, «men først må de spørre meg. Jeg har hørt at hvis brødet fær, så fær folk etter», sa hjulet. «Jeg har hørt at et hjul er lettere å bære enn en kvernstein», sa vogna. «Jeg har hørt at et brød er lettere å bære enn en vogn», sa æsle. «Hvis jeg vil at de ikke skal klage på buksa mi, så tar jeg bare av meg skjorta. For at jeg fikk hardt brød, så ga jeg ungene mine skarpe tenner. Jeg spurte etter et brød og fikk en stein, derfor fødte jeg ungene mine i nedoverbakke. Bare jeg kaller oss folk, så skal du slippe å se oss mer.» Jeg er jo vokst opp i en litterær verden der vi var jo superkonseptualistisk på tidlig 2000-tall. Det var mye sånn alfabetisering og den her arven etter den franske eksperimentalpoeten på 60-tallet, og konseptualismen, sånn klassisk, «dette er en stol, dette er ikke en pipe», alt det der. Det har nok ikke vært, jeg har testet det litt, men jeg synes at det blir for smart, altså, for meg. Det krever for mye dannelse av publikum. Altså, jeg synes det er litt frekt. Jeg synes at et verk absolutt må kunne oppleves uten forutsetninger. Av hvem som helst. Og konseptualismen er tricky på det viset at den forutsetter en forventningsstruktur og en dannelsesmønster. Og så må du også ha en bestemt oppfatning av hvem den her danna borgeren som skal skremmes ut av sin, hva det nå er. Du må ha en slags forventning om hvem folk er, og den tror ikke jeg gjelder lenger. Så homogen er ikke verden. Og så homogen er ikke de som kommer inn på et galleri eller åpner en bok. Noe av skrivingen eller prosessen er jo at jeg skal ri mine drager. Og så kommer det en annen fase da jeg skal redigere og tilrettelegge råstoffet og velge bort masse ting. Og da ble jeg mer oppmerksom på hva er det mulig. Hvordan, jeg har jo et indre bilde av ting. Jeg er jo på en plass når jeg lager en tekst. Og så prøver jeg å gjenoppleve den plassen når jeg leser teksten. Og så ser jeg at når jeg skriver om skoger, for eksempel, så er de farget på en bestemt måte, og de er åpne på en bestemt måte. Og det er sånt som er helt implisitt og uuttalt for meg. For dette er mine drømte skoger, laget av skoger jeg har sett gjennom hele livet. Og hva har leseren tilgang på av det? Ofte mye mindre enn man tror. Så derfor er det sånn at jeg må hele tiden gå tilbake til mitt eget indre bilde og gjenoppsøke skaperøyeblikket i den teksten eller råmaterialet og bare stemme av sånn at det jeg så og som lokket meg inn i den virkeligheten, at det er mulig å se og oppleve noenlunde med den samme detaljeskarpheten som jeg selv har gjort. Da. Så jeg forsøker å... Og da må du lage en fremmed av deg selv, som skal på en måte komme uforberedt til det du har sett. Da. Og det er jo den leseren man tenker på. Så på et vis kan du si at jeg driter fullstendig leseren, og jeg er fullstendig besatt av leseren samtidig, men på ulike tidspunkter. Så det er en veldig sånn
Man må inn av den rollen, ut av den rollen, veldig fort. Horisonten krommes. Soljævelen kikker over kanten. Skaperverket kvikner til, og jeg som har tigget og bedt om å få bli skapt, blir omsider hørt. Ned med høvet først i selvbevissthetens sovepose, og jeg hører meg selv si «Ja, yes, ok, davai». Jeg kan snu meg og snakke i fritt fall. En tåre, et lik og et frø, et glansbilde, tygd til grøt og formet til et menneske. Stekt i sol, kokt i storm, servert i en gryte av fattigdom, på et bord av jord. Det er vanskelig for meg å si egentlig hva det avgjørende stegene er. Og hva er det som får et kunstnerisk prosess videre? Det er litt mystisk for meg, og det er kanskje bare bra. Jeg prøver nå i hvert fall å holde meg edru og våken nok til at jeg klarer å fange opp når det er på tide å bytte retning. Jeg tror det handler litt om det å være på, det er viktig, å være på alerten for når en formanstrengelse mattes av. For det finnes jo mange stadier av utvikling her i verden, og å være et yngel er vakkert fordi man har så mye tid framfor seg. Men man er jo helt grønn i huet. Det å være barn er vakkert, fordi man begynner å våkne i huet, men man er veldig utsatt, og man er veldig sårbar og fortsatt prisgitt i omgivelsene, og jo mer man vokser, jo mer mindre fremtid har man, jo mer tid har man bak seg. Og sånn er jo kreative prosesser også. At en kunstnerisk prosess, alle kunstneriske prosesser blir oldinga, og dør krokete og inntørket, og samtidig er det en realisering. Og det jobben er å liksom henge med på det. Og da må man ha et åpent sinn, som det heter så fint. Og så kanskje ikke være for målstyrt. Det er et problem. At man kan ha en idé om at så her vil jeg at det skal bli, men ikke gifte seg med sine egne ambisjoner. Altså, former er forgjengelige. Former brukes opp. Det blir veldig fort rutiner og vaner. Det blir veldig fort. Det er noe med all realisering som har et potensiale til å forfalle. Hver gang du bygger noe fint, så må det før eller senere ramle ned. Hver gang man blir født, så må man føle seg ned kreper av en sykdom og forsvinne. Så jeg tenker at ved å holde seg i rørelse, så kan på et eller annet vis kan man prøve å lure den der herdinga, da. Eller den, håper å si, alle de tilbudene du får fra omgivelsen til å reprodusere deg selv. Du kan prøve å overliste dem, og da må jeg være litt på tuppa, litt skremt og litt distrahert, og litt sånn ikke for bekvem. Uten at jeg skal holde på med noe sånn, åh, du må dytte deg ut for komfortzonen, for det er nok ondskap og angst i verden, altså, det er ikke det. Så det er ikke sånn angst jeg vil reklamere for. Men sånn kunstnerisk usikkerhet, det er bra. Det er jo et frustrerende arbeid, for det går aldri så fort fram som et vanlig menneske vil. Spesielt ikke om man har dårlig tid, spesielt ikke om det er andre ting du skal gjøre også. Så der er jo, tenker jeg, forfatteryrket er jo underlagt de samme plagene som alle andre mennesker i verden. At det er for mye å gjøre, telefonen ringer, jeg er for mye på internett, jeg ser for dårlig, jeg ser, jeg søver for dårlig, jeg er for lenge opp om natta, bla bla bla. Så på det viset er det jo ikke noe spektakulært med det. Spektakulære er jo egentlig potensialet, hva det skulle kunne bli. Veldig sjelden blir kunstverket representativt for potensialet. Det blir jo som regel at man tvinges å velge i en retning, og
Og for meg har det alltid noe sånn skamfullt over seg når jeg innser at når jeg skjønner hvordan et verk skal gjøres, så er det litt sånn, nei, jeg vil ikke gjøre det. Men jeg vet, samtidig har jeg jo lært det, at du skal ikke skrive den boka du vil skrive. Du må skrive den boka du kan skrive. Og det er en viktig forskjell for meg. For det med å vil, det er en ganske jålet del av kroppen som vil nå. Men det der med å kunne, det tenker jeg at det er bedre. At å falle opp i verket er en bedre måte å skrive på enn å vilje seg eller muskle seg fram til et resultat. Jesu fang. Den nakneste i verden er naturen når den klær av seg åker og eng, fruktkjøtt og frø, godvær, styggvær og mennesker. Hør. Den nakneste i verden er sola som klær av seg varmen og lyset og dager og netter og mennesker. Den nakneste i verden er navlen, det blindeste øyet, den stummeste munnen som sladrer. En gang var du festet til et menneske, menneske. Utstøtt, utsatt i menneskeskogen, uten svar, uten ord, navnløst sjøsatt på menneskehavet, uten båt, uten åra, to pinner i kors, til skue hengt på skyfri himmel, det nakneste havet klær av seg båter og bølger og klatre på land og forfølge det nakneste dyret, det dunkleste fyre, fisken på kroken, det guleste løvet, det vektløse støvet, den beinløse slangen, syr uten fingre med sikksakk på ryggen, en verden for slanga, i ermene på jakken, i beinet på buksa, en knute rundt halsen, de nakneste klærne, revne og blotte, skremte skjeletter av sømmer og tråder, hengt for å tørke, ingen tør følge, den nakneste lampa i nakneste mørke, all makt må føye seg, bøye seg, uten klær på scenen, i krigen, i skue, på korset, i skaden, i fryden, i leken, smake på steken, ete fra kniven, Guds egen mat. Liksvøp og kluta kledd opp i rødt, pusten som slukne, gapet på like verdens knusteste fat og kopp, i graven så sulten, så bunnløs og øde, et ansikt som stråler og våker over din drepteste kropp, min Gud, nå må du stå opp, opp fra de døde. Det religiøse har liksom skulle ha stått for alvor og høytid og nanana, og så skulle kunsten på en måte vært noe annet sånn. Og den dikotomien der, den tror jeg ikke er et skit på. Det tror jeg er dum og fordommende konstruksjon å holde det åndelige fra det sensuelle, eller holde det morsomme fra det akutte åndelige og så videre. Alle de der separasjonene der tror jeg er destruktiv. Og så er det også noe med all den skjønnhet og lidelse og patos som er lagt ned i det religiøse. Hvorfor skulle jeg ikke ville ha tilgang på det alvoret? Det er jo forferdelige sider ved religion på det viset at det får folk til å brenne ned kirker og bombe moskéer og så videre. Men hvorfor skulle ikke en kunstner også ønske å få pirke litt bort i det, da? Altså, jeg vil det. For poesi er jo skitspekulativt. Den måten man legger hele greiene på metaforer, det er jo religiøst. Og hvis du skal begynne å lese hva er det som er magisk, ritualmagisk i poesi og kunst generelt, hvor mye magiske troper er det ikke i teatret, og så videre og så videre, så ser du at det man anser for å være overtro og fullstendig utdatert tankegods, det er gjenoppstår i samtida som kunstneriske figurer. Ingen. Før noen noensinne hadde blitt drept av døden, fanns det regn.
Og det regnet falt like mye over døden som det falt over oss. Døden tenkte, det her kan jeg også gjøre. I am matter, but death does not matter. Tenk deg alle menneskene som får plass i ei eneste natt. Alt som tar lengre tid enn et liv er natt. Et regn er stort, men natta er større. Herre lyset, hva det er som kommer, det forteller bare om meg. Det siste jeg ser er at øyet er samling. Jeg kan bare bruke lydene som allerede er her. Jeg kan bare bruke lydene som har blitt igjen. Er det mitt spørsmål? Å komme hit? Mitt svar? Det tar jo, det slipper jo ånden litt ut av flaska å drive på med kunstnerisk pedagogikk, for du må analysere og si at herre er magisk fordi det og det og det og det er gjort, og det får jo da unektelig den konsekvensen at magien er metodikk. Og jeg tror at det er en motstand mot litterær pedagogikk, fordi veldig mange ønsker å bevare sitt litterære syn mer på den mystiske, esoteriske siden av sin egen forestillingsverden. Den mystikken funker jo ikke til evig tid. Ting oppstår, ting faller, og det tror jeg det pedagogiske er en del av det, og det pågående avsløringen av verden. Og da er det sånn at vi lever i en tullet kultur, som vi tror at vi har avmystifisert verden en gang for alle. Som man har totalt mistet av synet at verden er i stand til å mystifisere seg selv, uavbrutt. Den oppstår og forsvinner hele tiden. Og så jeg tenker at det litterære er en måte å, at litterære pedagogikken er en måte å utvikle faget på, og kanskje også sprekke de kategoriene som litteraturen har virket innenfor. Og den vil jo relativisere litteraturhuset, den vil relativisere biblioteket, den vil skape en annen type forfatter som kanskje ikke er så lett å dyrke. Men så får man ha litt tro på at kulturen er sterk nok og dynamisk nok til å hele tiden overliste sin egen trang til å la formene herde. Akkurat som jeg hele tiden må kjempe mot å overliste mine egne tilbøyeligheter til å standardisere min egen kreative prosess for å være mer effektiv eller mer oppfinnsom eller hva det nå enn jeg begjærer av den. Så, og der kjenner jeg at jeg synes at de kreftene som er i spill i verden, at det er mer enn nok ukjente krefter i spill fortsatt, til at det er magi nok for årtusener fremover. Og det er jo et aspekt, igjen så er det en sånn vestlig selvhøytidelighet som er knyttet til at vi har avmystifisert verden gjennom opplysningstida, slutt på middelalderen, slutt på alt det gamle dildallet, psykologien har åpnet opp menneskesinnet, vi er fri. Vi er ikke fri. Vi er ikke fri i det hele tatt. Og det og vi har heller ikke avmystifisert verden. Den er fortsatt kjempemystisk og magisk, og den vil hele tiden være i stand til å, jeg tror den terskelen for hva som er mystisk vil hele tiden flytte seg. Kosmos er uendelig. Altså er også mystikken det.